Hvorfor så lange masker, liksom? Ja, trolig. Jeg skjøt med begge haglene. Han dukka under, sånn han løp liksom klart seg. Eller hva? Did you see the whale? Og så er det en sniper der. Jeg klarte å gjøre sånn fort med bryna, det var gøy. Er det en perk som får opp siktet til dere? Nei. Vel, jo, det er jo det da. Selvfølgelig. Jeg tror det er på maraton. Ja. Så er det quick aiming after sprinting. Ja. Jeg får SM. Ja, det var jeg. Herregud, det kan være så morsomt. Se på deg selv.